Nou, voor zover Jonne samen. Ja, onze jongen in de buitenkast. Hoppig uit, dat is het goed. Fly me to the moon. Ja, det fikk vi skåringen som vi ventet på. Og det var nummer 16, Sebastian Fløysvig. Kjetil Knudsen så økte ledelsen til 2-0. Kom her, gutter! Dermed så står det 2-0 til hjemmelaget Bue over naboen Hundvåg. Hun har gjort et skifte. Ja, så blåste dagens dommer av kampen. Og som alle vet, så var det Bue som stakk av med seieren. Og den endte til slutt på 2-0. Vi ønsker våre gjester fra Hundvåg vel hjem.